Det neste vi skal høre fra en norsk kvinne av sjelden kaliber. Hun sterk, går mot strømmen, tenker, taler, skriver og driver det raskt voksende TV-konseptet The Herland Report, og denne kan du følge på nettet. Hun turnerer hele verden og bringer inn perspektiver som vi sårt trenger i dette lille landet. Så har hun skrevet en bok som heter Den nye Babylon, og jeg vil gjerne lese ifra coveret her. Og dette var noe som Carl Joachim Hambro, stortingspresidenten ved krigsutbruddet, sa. Det er ikke de kriminelle som den egentlige faren, men den nasjonale galskapen skapt gjennom en bevisst, metodisk nedbryting av hva som rett og galt. Vi lykkelige over å kunne invitere tilbake selveste Hanne Nabintu Herland. Det er en stor glede for meg å være til stede på Oslo Symposium 2019 med en analyse av Norge, en studie av totalitær makt på bekostning av folkets interesser. De siste tiårene, og særlig siden 1960-tallet, har vi fullstendig skiftet idealer i Norge. De verdiene som holdt samfunnsfellesskapet sammen, slik som tydelig nasjonal identitet og solidaritet med de lovlydige borgerne. Et sterkt folkestyre der politikernes rolle å tjene folket. Et land med vekt på den kristenhumanistiske arven som fundament. Dette i stor grad blitt skiftet ut med et ekstremliberalt system som forakter de ti bud, kristendommen og de tradisjonelle verdiene. I dag følger våre politikere i stor grad en globalistisk økonomisk modell som kun tjener de som allerede styrtrike. Vi står midt i en fase der fattigdom og underklassen gjeninnføres i et gjeldstynget Norge. Med nesten verdens dyreste matpriser, Europas dårligste veinett, halve arbeidsstokken på NAV og en nasjonal propaganda som likevel forsøker å innbille oss at vi verdens beste land. Vi lever i et land der Arbeiderpartiet ikke lenger representerer arbeiderne, men en liten globalistisk elite som overhodet ikke har befolkningens beste for øye. Demokrati i ferd med å bli en floskel vi bruker i fine taler. Dette skriver jeg mye om i min siste bok, Den nye Babylon, som jeg signerer ute på visjonsstanden etter dette foredraget. Ifølge Oxfam har globaliseringen ført til at 62 personer, individer, nå eier over 50% av verdens verdier. Den samme eliten eier mediene. Over 90% av USAs medier eies av 6 konserner, og norske aviser oversetter notorisk i stor stil fra amerikanske medier det de finner der. Og slik reflekteres deres den store styrtende
Gudderike 0,1%-ens perspektiver er det vi får lese om i avisene våre i Norge i dag. Med kontroll over media kan man lett påvirke opinionen og dreie informasjonsstrømmen til fordel for egen agenda. En skremmende fryktkultur råder i Norge. Det er journalister og lærere, professorer, statsansatte, barnevernspedagoger og dommere er redd for å si det de egentlig mener av frykt for å miste jobben. I et stadig mer autoritært og totalitært system, vi avdemokratiseres i rekordfart, mens globalismens kapitaleiere, som er avhengig av åpne grenser og et svagt nasjonal selvråderett, overtar styringen i våre demokratier. Respekten for nasjonal selvråderett er lav, fordi dette hindrer fri flyt av kapital. Et eksempel på dette urettferdige One World New Order-systemet er at minstepensjonisten i et land som Norge, som lovlydig har arbeidet et helt liv og betalt skatt til denne nasjonen, de mottar nå et beløp som er langt mindre enn fattigdomsgrensen. Mens Hillary Clinton, den notoriske krigshauken, tatt i løgn under ed for kongressen, hvilket Hareide selvsagt aldri har hørt om, for han leser bare VG. Kvinnen som sto bak Libya-krigens grusomheter, og som lo så godt da statsoverhodet ble brutalt myrdet. Kvinnen som har sørget for at milliarder flyter inn i hennes egen Clinton Foundation. Kvinnen som solgte USAs uranium til russerne, for deretter å motta millioner inn på Clinton Foundation fra russerne. Denne kvinnens organisasjon mottar hundrevis av millioner fra den norske statskassen inn i Clinton Foundation. De allerede styrter ikke få mer, mens folkets interesser skrapes. Det er nettopp dette systemet som president Trump går til frontalangrep på for å styrke nasjonalstaten, stanse menneskehandelen langs åpne grenser og narkotikaflyt der, og sørge for at de rikeste begynner å betale skatt til USA. Men tror man på VGs og Aftenpostens propagandafremstillinger av virkeligheten, som tydeligvis den kulturradikale Hareide gjør, blir man jo ikke akkurat opplyst om hva som skjer egentlig i verden. Man blir derimot indoktrinert i Hillary Clintons korrupte narrativ. Og nå skal jeg si noe helt ærlig. Under Kjell Ingolf Ropstads ledelse kan det hende at til og med jeg stemmer på KrF, noe jeg aldri har gjort under Hareides ledelse. Og frustrasjonen er stor over at folket begynner å tenke selv. Gro Harlem Brundtland uttalte nydelig at vi er dessverre i ferd med å miste kontrollen over hva folket blir fortalt. I USA sier over 70% av befolkningen at de ikke tror på det som står i avisene. Dette er denne type profesjonelle politikere vi fostrer i dag, som er veldig lett å kjøpe av kapitalkreftene. De vet knapt om noen verden utenfor lille Oslo. Og med Arbeiderpartiet i spissen får mistenkelig mange ledende norske venstresidepolitikere toppstillinger i de USA-styrte internasjonale arenaen i takt med at Norge gir ut milliarder av norske skattebetaleres penger.
Judicial Watch, som undersøker korrupsjon i amerikanske statssystemet, og avslørte blant annet Hillary Clinton-e-mail-skandalen, og en rekke andre ting. De hadde Herland Report TV, denne private TV-kanalen, som ikke er støttet av hverken noen stat, fremmede penger, fremmede stater, eller det norske statssystemet, og det betyr at vi er fri, for vi slipper å få pressestøtte, som tvinger oss til å bare snakke om enkelte ting. Vi var nylig i USA og hadde intervjuer med Judicial Watch-ledelse. De forklarte Hillary Clinton Foundation praktiserer et pay-for-play-system. Betal penger til Clinton Foundation og motta flotte premier som stillinger, tilgang til Clinton, favør i ren korrupsjonsstil. Og her er Norge med Arbeiderpartiet, som ikke lenger tjener arbeiderne i spissen, og særlig aktive. Nå sist ble Hillary Clinton gledestrålende mottatt og kalt søster blant Arbeiderpartiets ledelse. Med privat torskemiddag på kvelden. Fint, for da vet vi hva slags notoriske løgnere internasjonalt som Arbeiderpartiet gjerne kaller sine venner. Vi står for øvrig midt i et internasjonalt gjennombrudd med Herland Report. Nettsiden, det er en nettside som du kan finne ved å legge inn mitt navn, hannanavintoherland.com eller theherlandreport.com. Vi jobber mye internasjonalt. Vi kommer rett fra USA og har der hatt full inngang til amerikanske senatorer, CIA-direktører, NSA-ledere, landets ledende advokater og Judicial Watch. Vi har de ledende biskoper, vi har Donald Trumps private venner, og vi har kirkeledere, ledende journalister, redaktører av Wall Street og professorer, samt ledere for Black Lives Matter. Alle disse gruppene kommer det samtaler med på Herland Report etter hvert utover på våren. Og vi publiserer jevnlige artikler fra Vestens ledende intellektuelle på denne nettsiden, så følg med der, siden det tydeligvis er helt umulig å bo i Norge og få med seg hva som egentlig skjer i verden når man leser VG og Aftenposten. Et lite historisk blikk, for dagens kulturradikale elite er nå blitt samfunnets nye borgerskap. På brutalt vis har man innført sin religionsfientlige ideologi, undertrykt meningsmotstandere, sensurert mediene, bekjempet det naturlige mangfoldet, stikk i strid med de fine flosklene vi hører om åpenhet og mangfold. Man har fullstendig omdefinert hva som er rett og galt. Med et åpenbart underliggende hat mot kristendommen og de ti bud. Det som var rett før er galt nå. Monogami, for eksempel, er galt fordi det hemmer den seksuelle utfoldelsen. Oslo er full av sexklubber, partnerbytteklubber og prostitusjon som ibefatter menneskehandel, og vi synes det er helt greit. Familien er gal, fordi der finnes det en mor og en far. Man bekjemper kriminaliseringen av narkotika. Nasjonale grenser er galt, fordi det hindrer fri flyt av mennesker. Kristendommen er gal, for tradisjonelle religioner og de ti bud bør fjernes. Og husk at over 70% av Norges befolkning tror på en Gud. Og over 80% av Europas befolkning tror at Jesus Kristus er Guds sønn. Så det er altså den brede folkemajoriteten i Europa som diskrimineres i dagens totalitære system. For på samme måte som kapitalismen vant kampen om å bli rådende økonomisk modell, vant ekstreme liberalister som hater gudstroen den sosiale revolusjonen i Vesten på 1960-tallet.
Vi har et statsstyrt TV-system. Vet du at det sjokkerer de fleste i verden? Man må bare si, de tror vi er et kommunistland. Folk tror ikke det er mulig at staten styrer TV, NRK i Norge, som i over 50 år har kunnet pumpe ut gudsfientlig propaganda som latterliggjør tradisjonelle verdier. Mediene i Norge mottar rundt 8 milliarder i stønad. For de klarer seg ikke uten, for det er nesten ingen som leser aviser lenger, for folk orker ikke å se det som står der. Rundt 8 milliarder av dine skattepenger doneres fra staten til disse arrogante og møllspiste redaktørene. Som strukturerer avisene sine etter 1960-tallsmønstre og mørklegger et helt land med sin kunnskapsløse sosialistpropaganda. Som setter folkegruppe opp mot folkegruppe, skaper unødige etniske konflikter, demoniserer muslimer som om hver en av dem er terrorist, selv om det er vi selv som har finansiert krigene, som har bidratt til destabiliseringen av Midtøsten. Og hver eneste nordmann tvinges til å betale tusenvis i året til dette norske statsapparatets propagandakanal, enten man vil eller ei. Og NRK klager over den private TV-kanalen Visjon og Jan Hanvold. Der den som ønsker eller selv vil kan støtte kanalen med et månedlig beløp eller et beløp. Mens NRK selv tvinger hele nasjonen under trusler fra statens innkrevingssentral og svarte TV-skjermer, dersom det ikke betales tusener i lisens. Hvilket tyranni! Her presser man alle uføre, trygdede, minstepensjonister, syke, svake, mens Hanvold ikke mottar en eneste krone i statsstøtte. Selvsagt, man hater jo kristne i dette landet, og de gamle som liker å synge salmer. Navnet Jesus blekner aldri, tærer seg av tidens tann. For eksempel, den eneste TV-kanalen i dette frihetsberøvede landet som faktisk bryr seg om ønskene til gamle kirkegjengere som savner bedehuset, er Hanvold. Man prater om økonomisk snusk her og der. Med all den studie av hans økonomi, tror han hadde sittet med lange rettsaker og vært i fengsel for lengst om de hadde funnet den minste lille antydning. Medienes forakt for de kristne er vår nasjonale skam. Vi blir opplært til å hate hverandre i stedet for å elske hverandre. Var det dette pressestøtten skulle brukes til? Konsolidering av statens makt over mediene, terrorisering av frihetstenkende journalister og konformering av den sosialistiske narrativ, like til at en journalist i Norge snart ikke våger å gjøre annet enn å kopiere det han ser stå i Aftenposten og VG. Når ble Aftenposten et slikt statslignende Stasi-propagandasystem? Var det pressestøttens hensikt at den skulle finansiere markedskreftenes overtagelse av demokratiet?
Europas såkalte progressive eliter burde for lengst vært omdømt til de regressive. Disse som støtter forfeilede ideologier og ikke evner engang å forstå sin egen samtid. Se deg rundt, hele Europa er møllspist. EU faller sammen. Vi plages av finanskriser med for mye gjeld som kureres av stadig mer gjeld. Illegal masseinnvandring som koster milliarder. Du vet, du må spørre deg, vet du, hvem er som tjener på destabiliseringen av hele Europa? Vi har narkotikaepidemier, familiens tragiske sammenbrudd og nazismens tilbakekomst, der hele poenget er å se på hudfargen til en person. Dette er en holdning som gjennomsyrer hele venstresidens tenkning i stakkarsliggjøringen av innflyttere. Noe som har gitt oss den nye underklassen. For når ble hudfarge et element som definerer et menneske? Mener man virkelig at Norge vil ha fremgang den dagen det bare er hvite mennesker med lyst hår, slike som jeg som bor her? Er det ikke nettopp våre egne med hvit hud og lyst hår som har gitt oss den samfunnsdestruktive, religionsfientlige 1968-tenkningen? Det vi trenger i dag er å styrke den opprinnelige europeiske kulturverdiene som en gang gjorde Europa til en fremgangsrik sivilisasjon. Og jeg nevner hardt arbeid, nøysomhet, familien som bærebjelke, sparekultur, dannelse og høflighet, noe vi fullstendig har mistet, respekt for forskjellighet, reinvestering i bedriftene, arbeidernes rettigheter, nasjonal suverenitet. Menneskets oppgave er å hjelpe Gud til å gjøre verden til et bedre sted. Ikke bare søke sin egen lykke, men arbeide aktivt i fellesskapet. Vi mener at familien er samfunnets bærebjelke. Vi støtter den type opprinnelige kapitalisme, ikke dagens etikkløse grovkapitalisme som baserer seg på grådighet uten etikk, men den opprinnelige kapitalismen som var koblet i den protestantiske etikken, som gir mennesket selvråderett over egne penger. Staten skal ikke eie deg. Selvråderett over egen eiendom. Og samtidig krever reinvestering og redistribuering av kapitalen, slik at ikke bare en liten elite tar pengene. Og vi støtter ekteskapet. Vi støtter samholdet mellom mann og kvinne. Og vi støtter pluraliteten i samfunnet vårt, der vi alle er forskjellige. Dette er en klassisk konservativ verdi. Vi støtter lojalitet og trofastheten i parforholdet. Vi mener det er vår tids største feilgrep å fjerne det kristne verdifundamentet. Vi støtter barnets rett til å leve og motarbeider innføringen av en barnedrapskultur, som USA nå innfører, der Hillary Clinton aktivt støtter retten til abort fram til 9. måned. Unnskyld. Med mange i USA som diskuterer retten til å ta barnets liv også etter fødselen. Og vi klager over at muslimer tar over i Europa.
Det jo vi som har abortert bort hele den generasjonen som skulle vært her. Og her går hele Arbeiderpartiets kvinner i protesttog når statsminister Solberg ønsker å beskytte tvillinger og barn med Down-syndrom. Hva er det som feiler oss? Selvsagt dør den kulturen som ikke engang vil ha sitt eget avkom. Og avslutningsvis, vi kristne bør glede oss over å være forfulgt for vår tros skyld. I det vi hetses og demoniseres i mediene med all slags løgn som står skrevet om oss. Vi frykter ikke for denne tidsalderen med dens totalitære trekk og innsnevring av ytringsfriheten, latterliggjøring av de som støtter de 10 bud. Vi er stolte over å ville ha et samfunn der idealet er å ikke stjele, ikke lyve, ikke begjære de nestes eiendom eller hans hustru, ikke ta livet av barn. Vi støtter et samfunn som respekterer skaperverket og hyller skaperen, som lagde denne vakre verden der vi får lov å leve noen ganske få år før vi alle dør. Og den som vil le av oss må gjerne gjøre det, for den som ler sist, ler best. For vi skal alle møte døden og måtte håndtere overgangen fra dette korte livet til det neste. Og da skal nok mange bli overrasket over at den gamle boka man lo så kunnskapsløst av, denne Bibelen, denne verdens mest leste bok, som 2,3 milliarder mennesker legger som fundament for sine liv. Denne boken som bejubles som verdens klokeste skrift, med oppskriften til et godt liv for hundrevis av millioner mennesker i Sør-Amerika, Afrika, Russland, Sydøst-Asia, Australia, som bare her i nord møtes med den dypeste ateistforakt blant de kulturradikale. Og merk at kun rundt 4% av verdens befolkning er ateister. Så det er nesten ingen. Tenk om denne foraktede boken blant eliten i Norge hadde rett i at det kommer et liv etter dette. Hva gjør du da? Tenk om det er sant at Gud skapte verden. Tenk om det er sant at av ingenting kommer ingenting. At en skaperkraft måtte ligge bak skapelsen av materien, og at ute i universet finnes en kraft så stor, og en levende person som var før alt dette ble til, og at hans navn er Gud, den allmektige. Og at vi alle skal møte ham etter døden, og stå til regnskap for hvordan vi brukte tiden på jorden. La oss derfor reise oss opp og si tydelig ifra i denne totalitære tid hvor vi ikke lenger har frie medier. Si ifra på jobb, på fester, i familieselskaper. Ikke la deg kue til stillhet. Gå gjerne i gapestokken. Si din mening. Stå fast på ditt opprør mot den type meningstyranni som påtvinges oss ovenfra. Vi vil ha tilbake vår nasjonale frihet.
vil ha tilbake respekten for mangfold og et sterkt verdifundament som vil legge grunnen for norsk vekst i årene fremover. Og jeg avslutter med setningen. Gud velsigne Norge!